Har du gjort noe rare ting? Ok, da kom igjen! Hei av begge! Hva sa du? Jeg tipset dem om at de skulle ha exhibition match. Ja. Kevin, nå det match. Yay! Bra, hei på broren din. Hæ? Heia match. Kevin, rop heia match. Heia match. Hei. Hei. Kom igjen, Simon!
Ha ha ha.